Han kjører E6, den strakaste veg. Kanskje ligger noen i armen hennes nå. Jeg Bjarne Brønnmo, og jeg skal ikke være nepsinn, men jeg gleder meg som en tulling til Jodvel. Nå skal ikke vi kjøre E6, men veien den strak lel. Vi det lova å gønn på så bussvegene dirra. Her blir det fest, her blir det liv, her blir det liv, røy, røy!